ut tomta til 1,5 mil. Og det da tillatt å dekomponere, faktisk anbefalt, men ikke obligatorisk som sagt da. Så tenker vi oss at man da går ytterligere til verks her, og så prøver man å dekomponere enda mer, de 10 millionene. Og så finner man ut at egentlig hvis vi går tilbake nå på kjøpstidspunktet, så var det egentlig, kan vi også splitte de 8,5 millionene i råbygg på 6,8 millioner og tekniske installasjoner på 1,7 millioner. Hvorfor det? Jo, poenget er at det innebar store forskjell i levetid på de to. Installasjonene har bare en levetid på 20 år, som for eksempel ventilasjonsanlegget på huset her. Sånn, det kunne vært tekniske installasjoner, kunne vært ventilasjon. Og også da en mens bygget har 100 år. Litt sånn unødvendig å ta med skattemessige verdier da, for å gjøre det ekstra komplisert, for det er jo ikke så interessant. Det er jo forskjellen på IFRS og norsk regnskapsskikk som gjelder her. Men hvis du ser på dem, så er det tydelig at man måtte jo splitte. Altså, det som er litt av paradokset her, det er ofte at når du da skal klassifisere investeringer i saldoverdier, i saldogrupper, så må du gjerne dekomponere i skattemessig saldogruppa. Hvorfor gjorde man det da også ikke regnskapsmessig? Sånn? Man kunne jo da allerede, i og med at man splittet det her i ulike saldogrupper ved kjøp, hvorfor tok man ikke allerede da og dekomponerte det? Også i de gruppene, og avskrev forskjellig. Men ok, det har man bestemt seg for nå da. Eller bestemt seg for, i hvert fall du får beskjed om, du får i oppgave, hvilke endringer ville skje da, dersom du nå skulle dekomponere. I forhold til det som er gjort tidligere. Vel, hva vet du da? Jo, da vet du at ok, det opprinnelige 6,8, du må jo da gå tilbake og avskrive, beregne hvordan ville netto bokførtverdi dersom du hadde avskrevet dekomponert. Det ser du ikke på neste side. Altså, hvis du ser på dette er sånn som dette her har vært, du har avskrevet råbygget over med 1% i året, nei 2% i året. Var det 100 år, ikke? Eller var det sånn at man har brukt 100 år opprinnelig? To, tre, fire, fem, seks. Det blir ikke 2%, det er jo 1%, det. Og det er jo da 85 000 i året. 2, 3, 4, 5, 6. Det er 5 år. Ja, her er det. Men stod det nei, men skal vi se hva det stod helt forrest her. Her stod det at de har avskrevet jo, her har de brukt 50 år på hele greia. Sånn at opprinnelig så har de brukt 50. Der det ligger. De har brukt 50, og så på en måte begynner man å se nærmere på det her, så sier de at altså kan godt si at 50 er en gjennomsnitt av 100 på bygg og 20 på tekniske installasjoner. Men det blir for unøyaktig, så sier man, vi dekomponerer, så sier vi 100 år på bygg og 20 år på tekniske installasjoner. Så de har opprinnelig brukt 50. Ok, og så, og da ville det vært 850, og ville, på en måte denne ville vært nede i 7650. 7650 på råbygget, eller på bygget, sånn som det var. Så dekomponerer man, og så sier man, hva ville netto bokførtverdi vært nå, dersom vi hadde avskrevet dekomponert fra dag 1? Og da sier man 1% i 5 år her. 1% er 680,000, men skal vi se. Nei, her brukte man 68,000, mener jeg, gange 68,000 gange 5. Da kommer man opp i 340,000. Med på den. Altså hvis man har avskrevet fra dag 1, 1%, så var det 68,000 i året. I 5 år, så ville det vært 340,000, ville hatt en bokført verdi på 6.460.000. Tekniske installasjoner, 1,7, avskrevet med over 5 år. 5%, 20 år, 5% i året, ville da gitt en verdi på 12,75.
Altså, hva skjer her da? Hva skulle vi ha stått igjen med per IB? Jo, dere ser at det vi har stått igjen med da, det er jo at vi dekomponerer den her på 1275 ut. Råbygg trekkes ut med 1275. Men det som også skjer er jo at det ville vært, vi har til sammen avskrevet 85 for mye. Vi ser at hvis vi hadde brukt den dekomponerte, så ville det vært relativt likt, men vi ser at den gamle metoden avskrevet 85 for mye totalt sett. Kanskje litt mer oversiktlig hvis vi tar det sånn. Altså, vi har opprinnelig tomta, kan vi bare holde utenfor her, for var jo dekomponert til utgangspunktet. Men vi har et råbygg på, som egentlig var bokført da med, hvis vi tar nettoen her, på 7650. Nettoen her er 7650. Men så ser vi at dersom vi nå hadde skilt ut tekniske installasjoner for seg, så måtte vi ha tatt ut den her med 1275 og reklassifisert det til tekniske installasjoner på 1275. Så vet vi at dersom vi hadde avskrevet etter den nye metoden, så skulle vi komme ned i 6460. Hva står det her nå? Kan dere gi meg den summen? Den minus den. De skal være 6460. Og du har 6375, ja. Det vil si at vi har altså avskrevet 85.000 for mye. Det står 6375. Vi ønsker opp i 6460. Er du med på den? Hvis vi hadde avskrevet dekomponert fra dag 1, så skulle vi vært oppe i 6460. Hva gjør du her for å komme opp fra 6375 til 6460? Øker den med 85? Motpost. Avskrivning krediteres med 85. Samme som står der nå. Og som beregner skatt av det da. Jeg kommer med på den. Altså først så skiller jeg ut. Jeg ønsker å komme opp i den beløpet her. Vi starter med 7650, som står fra før. Så skiller vi ut råbygget. Men så ser vi også at vi har avskrevet for mye tidligere år. Det gjør at vi må justere opp. For å komme opp i 6460, må vi justere opp her med 85, og motposten blir avskrevet med kredit 85. Samme som står her. Skatteoppgaver, altså jeg tror det er en skatteoppgave der. Skattebiten av en oppgave tror jeg ville vært kuttet ut nå. For det er ikke det som er viktig her, den saldoavskrivningen og sånn. Men det er jo et poeng egentlig her, egentlig et paradoks, at man må jo vanligvis dekombinere for å plassere bygget i korrekte saldoklasser for skattemessig formål. Og hvorfor tar man ikke da også samtidig dekombinere for regnskapsmessig formål? Så det burde jo vært gjort fra dag 1. Men jeg tror oppgaven også inneholder litt sånn beregning av skattemessige verdier og alt sånt, men det står vel også nederst her da. Skattemessig verdi ved utgangen av året. Det gjør at differanse, regnskap, skatt og så videre, men det er ikke så interessant her. Vedlikehold påkostning. Løpende vedlikehold anskaffer seg av mindre deler som anses som forbruksvarer skal kostnadsføres. Øvrige utskiftninger skal balanseføres som egne komponenter av driftsmidlet. Tar ut rest bokført verdi av den delen som skiftes ut. Et nytt transportbånd er en utskifting. En ny del av et transportbånd kan være vesentlig vedlikehold, som må vurderes i henhold til om det har gitt økt fremtidig fordel, altså økt standard eller kapasitet.
Altså hvis du skifter ut hele båndet, så det jo utskifting. Det sånn at du skifter ut en bit, altså en del av transportbåndet, så det alternativt anskaff, altså aktivering eller kostnadsføring, avhengig av om det standardheving eller ikke. Planlagt periodisk vedlikehold skal skilles ut, vedlikeholdskostnaden balanseføres og avskrives fram til neste vedlikehold. Det tror jeg har et eksempel på, men jeg fant ikke her, men vi skal ta og komme tilbake til det. Ja, og det man gjør er at det forresten, altså at man vedlikeholdskostnaden balanseføres og avskrives. Jeg skal se i den midtime om vi skal finne noe til dere der. Et eksempel på det, i forbindelse med oljeplattformen. Vi skal se på det. Ok, vi skal se på oppgave. 1.7.2067 ferdigstilles noe vedlikeholds- og påkostningsarbeid på bygget. Hele arbeidet gjelder de tekniske installasjonene og beløper seg til 1,5 mil. 50% av de tekniske installasjonene skiftes ut, og utrangeringsverdien er null. Skattemessig har man godkjent 50% av utgiftene aktiveres, føres inn på saldo, 50% kostnadsføres direkte. Vis selskapets resultat og balanseverdi som følge av disse arbeidene og avskrivningene. Forutsett at arbeidet blir ferdigstilt 1.7.2067. Ok. Og noten hoppes over. Skal vi se. Da skal dere få hva var netto bokført verdi av disse installasjonene nå? Det var 12,75. Altså, vi tenker oss de tekniske installasjonene her på 12,75. Halvparten skiftes ut og erstattes med nye installasjoner på 1,5 mil. Er med på den? Halvparten skiftes ut. Da skal dere få en... Jeg har gjort det her litt grundigere. Den her. Så vi skal få en litt annen løsning enn den... Det blir et supplement. Så er det to der. Ja, forslag til hvordan man gjør det her. Nå får dere jo forslag her da. Skal vi se. Tror jeg akkurat nok. Skal vi se om mangler i N da? Ja, kanskje dere ser sammen dere to da, og så skal du få etterpå, Line. Så kan dere se det sammen der, i og med at du satt alene. Ok. Man deler ut, skal vi se, jeg skal bare ta og finne den der nå, filen der. Det er så mye generasjoner at det... Skal vi se. Hva gjør vi da? Dere har fått da den som ser sånn ut, sant? Jo, for det første, altså vi bytter midt i året. Den ene halvparten, frem til utskifting, sant? Den hadde jo opprinnelig kostet 1,7 mil. Den må jo avskrives ytterligere et halvt år først da, over med 5%, et halvt år. Og den hadde jo en IB på 12,75 før utskifting. Var bokført verdi, og så må vi avskrive ytterligere 42.500. Det vil si at netto bokført verdi av installasjonene på utskiftningspunktet var 12.32, altså må avskrive et halvår til, sant, fram til utskiftinga. Her bruker vi linær avskrivning, sant, fram til da. Og så bytter vi ut halvparten, det vil si at netto bokført verdi av det som da kastes, er halvparten av det der.
Og der må vi bruke noe som heter fraregning. Vi kan ikke la den balansen, på en måte som vi skroter, fortsatt ligge igjen i balansen. Da må den skrotes og ut av balansen. Og måten vi gjør det på, det ser dere her. Det er at vi har tekniske installasjoner på 1275 per IB. Så har vi avskrivningen av første halvår. Etter et halvt år så må vi da ta ut den biten som skrotes og bokføre den som tap ved avgang. Netto bokført verdi av skrap, netto bokført verdi av tap, skrap tas ut her og går som tap ved avgang. Det står vel også at utrangeringsverdien var null, gjorde ikke det? Det står en plass. Ja, er null. Utrangeringsverdien er null. Det vil si at da har vi ingen salgsverdi her, og vi får et tap på det vi skraper. Fraregning kalles det. Men husk på å fraregne det du selger. Altså rett og slett tømme det vekk. Bort med skrapet, for å si det sånn. Så må vi da i tillegg gjøre en avskrivning for andre halvår. Da blir det jo den gamle halvparten som avskrives med ytterligere 21.250, altså halvparten av 42.500 her oppe, som var et halvt år på helparten. Dette blir her... Det var et halvt år på helparten. Her blir det et halvt år på halvparten, den gamle halvparten. Så kommer den nye halvparten inn, 1,5 million, gange 5%, gange med 6 todeler, slik at, avskrivningen andre halvår blir 58.750. Og da blir det 58.750 på andre halvår her, som avskrivning på tekniske installasjoner. Forutsett at alt 15,1,5 balanseføres regnskapsmessig til tross for 50-50 fordeling skattemessig. Det er avhengig av alt dette som da. Men her er forutsatt at de nye TI, eventuelt da, som motpost til bank, går på 1,5, men eventuelt så kan man da kostnadsføre halvparten, 750, og så går nye TI inn her på 1,5 på 750, og så avskriver man av 750 i stedet for 1,5. Stod noe om hva man skulle gjøre her regnskapsmessig egentlig. Ja, man kunne jo selvsagt velge det også, men jeg tror løsningsforlaget sa at man skulle balanseføre hele 100% og avskrive det, men til tross for at man da regnskapsmessig fordelte 50-50. Ok, altså dette var dekomponering og fraregning. Husk på at når du fraregner, så må du ut med den eiendelen som skrapes. Det er det som ligger i begrepet fraregning. Det står vel også begrepet står vel i standarden? Nei, skal vi da. Det var et eget punkt på dette med fraregning, tror jeg, skal vi se. Avskrivningsmetode, ja, og så... 67, ja, jeg vet det var en... Der har du dette med fraregning. Den balansført verdien av en enhet skal fraregnes ved avhending eller når det ikke forventes flere fremtidige økonomiske fordeler fra eiendelens bruk eller avhending. Sånn, da skal du fraregne. Ok, og så står det nå, selskapet har langsiktig, dere skal få pause kort på altså. Nei, det ble knapp pause sist. Jeg tror vi tar lunsj nå, tror jeg. For vi ligger såpass godt an at vi klarer resten på de to timene vi har. Så tar vi lunsj nå til 11:15. Greit? Før vi setter i gang med dette her.